Bergans har gitt meg i oppdrag å reise rundt i Norge og teste ut ulike turer og aktiviteter. Målet er å gjøre alt så enkelt, rimelig og bærekraftig som mulig, og dele mine tips og triks til deg som ser på. Dette er min drømmesommerjobb. Hei sann, mitt navn er Kentaro, en naturglad NTNU-student og en kaffeelsker. Gi videoen en tommel opp hvis du også er glad i kaffe. Så jeg hadde denne tanken. Jeg har kost meg utrolig mye ute i naturen i studenttiden og fått prøvd ut veldig mye forskjellig. Vi skal straks på utveksling, så før jeg drar så hadde jeg lyst til å dele alt det jeg hadde lært om friluftslivet. Og for å gjøre det mest mulig gjennomførbart for alle, og egentlig med hensyn til mitt ikke så imponerende studentbudsjett, så vil jeg altså billig som mulig, og helst miljøvennlig. For du vet ikke ennå, men jeg er altså en energi- og miljøstudent ved NTNU. Så nå er det der. Nå må jeg stikke. Jeg tror det viktigste tipset jeg har lært det er å låne og leie. For når du vil prøve på en ny aktivitet, så trenger du ikke å investere i helt nytt utstyr. Du kan låne av venner, eller så kan du leie utstyr for de fleste aktiviteter ganske billig. Så da jeg skulle prøve fjellski og klatring for første gang, så leide jeg utstyr, bare for å se om jeg likte det eller ikke. Men la meg bare si dette her. Jeg er ikke noen ekspert på noe som helst, egentlig, og jeg vet at jeg fortsatt har ganske mye mer å lære. Så jeg skal møtes med en venninne som er mye mer friluftsmenneske enn meg, for å få noen råd på mitt kommende eventyr. Hun Emilie som jeg skal treffe på nå, hun går energi og miljø, det samme som meg, og vi har begge vært med å arrangere et veldedighetsopplegg i lag, så det er sånn vi kjenner hverandre. Og det har vi jo! Hvordan gikk det med siste eksamen da? Det gikk bra, tror jeg. Aha. Det var i hvert fall veldig digg å være ferdig. Ja, det er helt nydelig. Samme ferie. Jeg elsker det! Har du skaffet deg noe sommerjobb egentlig? Ja, det har jeg. Jeg skal jobbe med energiforvaltning i staten. Ah, kult. Det blir sikkert bra. Aha. Og hva med deg, Kentaro? Hvordan skjedde det her? Lang historie. Eller egentlig ikke, men jeg kan sikkert fortelle deg en annen. Ok. Så Emilie, det jeg ville prate om var det å komme i gang med en ny aktivitet. Har du noen tips til de som vil prøve på noe nytt? Den enkleste inngangsbilletten for å begynne med en ny aktivitet på, det er nok å kjenne noen. Og nå til de og spørre om du kan bli med dem på en trening, se hvordan de gjør det og lære litt og få litt innblikk i hvordan idretten eller aktiviteten faktisk er. Hvis man ikke kjenner noen, så må man gjøre litt research og sjekke hvilke tilbud som finnes i nærområdet. Enten det er idrettsforeninger eller studentforeninger eller idrettslag. Og rett og slett sjekke om de har noen nybegynnerkurs eller gruppetimer eller noe sånt som man kan slenge seg med på. Og da er det jo fint å bare ta med seg noen venner, teste det ut og ha litt innstillingen at du rett og slett bare skal teste noe nytt. Du må jo ikke holde på med det hvis du ikke liker det, men da har du i hvert fall prøvd. Jeg hadde ikke tenkt å begynne å klatre i det hele tatt, men en helg så meldte jeg meg på en nybegynnerkurs fordi jeg hadde tid og det var rabatt. Og så viser det seg at det var kjempegøy. Ja. Var det brattkortkurs? Det var et brattkortkurs. Brattkortkurs. Jeg må jo flytte ut, så jeg har begynt å selge alle møblene mine. Jeg fikk solgt sengen min litt for tidlig, så den siste uken har jeg sovet i et trist lite hjørne av soverommet mitt på et liggeunderlag. Jeg liker meg her. Det er litt trist å forlate Trondheim, synes jeg, så jeg har prøvd å nyte byen før jeg drar. Hvilke planer har du for sommeren da? Jeg skal reise rundt og vise folk at alle kan gjøre det jeg gjør, og hvordan de kan gjøre det. Men pokker, det er det vi skal prate om. Har du noen andre tips til nybegynnere? Ja, jeg vil si at den største utfordringen til å begynne med ny idrett, det er jo nemlig den mentale dørstokkmila. Jeg tror det er veldig lett å sammenligne seg med andre og se på noen som kanskje er kjempeflinke og erfarne og har holdt med det lenge, og tenke i første omgang, å så kult at de kan det, jeg skulle ønske jeg var sånn og at jeg kunne det, og samtidig tenke, jeg kommer aldri til å bli så god, jeg kommer til å se nybegynner ut ved siden av de, og jeg kommer til å se dum ut. Og man må rett og slett ha litt mot og tørre å se litt dum ut, og tørre å hoppe i det og bare prøve. Og tørre å feile, ikke minst. Og være litt innstilt på at du kommer til å feile.
Og ikke minst så må man jo være litt nysgjerrig og litt åpen for å lære. Rett og slett litt lærevillig for å komme ordentlig i gang og lære seg de ferdighetene man trenger for å mestre idretten eller aktiviteten og få litt mestringsfølelse. Og da får man også treningsglede. Og det synes jeg også er ekstremt viktig og noe vi snakker litt for lite om egentlig. Vi holder jo på med en idrett eller en aktivitet nemlig for å oppleve treningsglede. Og vi burde jo ha mer fokus innover, nettopp på at vi skal ha det bra der vi er, og jakte på de gode opplevelsene og jakte på lykken med det vi holder på med. Ikke sammenligne oss så mye med andre. Så jeg tenker at jakten på treningsgleden og jakten på sin egen greie, det er det man burde ha i fokus. Takk, Emilie. Jeg føler meg mye mer klar til dette oppdraget. Kanskje vi ses i løpet av sommeren? Ja, det hadde vært veldig trivelig. Kanskje vi kan finne på noe?